Dette blir altså en kamp for seks, da. Ja. Klare. En tyngre pluss og lite grøn 150. En høyre pluss over lite grøn 150. Det en høyre ball inner i veidelen 30. En høyre i veidelen, fire venstre og 300. Hold venstre over lite grøn 50. Fem høyre pluss. Fem venstre og 100. Tre venstre, to høyre pluss halva. To venstre, to høyre pluss, to venstre 30, to høyre pluss, fire venstre minus nyper, to over lite grønn 50, fire høyre 60, fire venstre 80, fire venstre nyper 3 30. Tre høyre 120. To høyre halvlag 120. En lite krøn 100. Fem venstre minus. Lite krøn 30. Tre venstre over lite krøn. Fem venstre. Lite krøn 30. Tre venstre lite krøn. Tre høyre halvlag 30. Tre venstre pluss halvlag 30. Fire høyre, fem venstre, 100. Seks høyre, 30. Krøn, opp, tre høyre, kip. Tre høyre, kip, 180. To høyre pluss. To venstre, åpne, 30. To høyre, halvlang, 30. En venstre, ball innerst i veidelen. Fire høyre over lite krøn 30. Fire venstre minus. Lite krøn omgående, tre venstre pluss. Fem høyre, 100. Fem høyre, seks venstre over lite krøn 200. Skikane i gang høyre. Fire venstre pluss 200. Fem høyre pluss over grøn 150. Nå, ja, bare jeg kjører på 150 her. Fem høyre, skikane, inngang høyre. Kort, to venstre, to høyre. 30. Fire høyre, tre venstre minus 50. Lite krøn omgående, to venstre. 50. To venstre pluss, fire høyre minus, 60. Tre høyre over lite krøn, 120. Tre venstre sen over krøn. Fem høyre pluss, dyper til tre over lite krøn. To venstre. Tre høyre, tre venstre åpner 60. Tre høyre, tre venstre åpner 60. Fire høyre, kick, 100. Ja, nå er Rudi for langt frem. Ja, ja. Fire høyre, kick, 100. Tre, så er det seks venstre. Krøn! Seks venstre over krøn, 50. Seks venstre, og fem tre høyre pluss, oppgående, fire venstre pluss. Fem høyre over lite krøn, fire venstre og mål.